Vi er direkte inne fra Kongsberg kirke med Alexander Lø Myrling og Mathias Isaksen. Kjempestas, og jeg lurer veldig på hva er konseptet for den konserten vi skal få høre nå? Jo, utrolig hyggelig for oss å være her i dag. Da skal vi gjennom et litt kjent program for begge to. Vi har spilt gjennom det samme repertoaret før under Glogifest-spillene i januar. Men denne gangen så skal vi prøve oss på utfordringen å gjøre en digital konsert, da for tom kirke, men full stream. Selve repertoaret består av en god blanding av operatiske arier og klassiske romanser. Aller først i programmet så skal vi blant annet innom Mozart og Beethoven, og vi går kronologisk til verks gjennom hele programmet. Så vi starter bak i vinnerklassisismen, og så blir det mer og mer moderne repertoar jo lenger vi kommer ut. Hva er det vi skal få høre nå? Aller først så skal vi starte med to av Leporellos arier fra Don Giovanni. Og Leporello, han er en av hovedrollene i den operaen. Han er en litt sånn sluskete figur, kan man si, som er tjeneren til Don Giovanni. Han går rundt i skyggen av herren sin. Og det er jo ikke alt han er fornøyd med. Han må jo slite og stå på hardt tidlig om morgenen og se til seng og dårlig mat og sånn. Og det klager han over i den første arien. Men sin andre arien, som heter Madamina, da har han det litt gøy både på Donna Elvira sine vegne, men også på Don Giovanni sine vegne, for da legger han ut en lang katalog med alle erobringene som Don Giovanni har gjort i forskjellige land. Så skal vi en liten tur innom Beethoven etter det. Da er det aller først Adelaide vi skal høre, en kjærlighetsromanse som dreier seg om ikke helt genuin kjærlighet. Mens i Schliebdich, som kommer rett etterpå, så er det en mer genuin og høytidelig kjærlighet man får kjenne på. Mille tre, mille tre, mille tre.
luce presso e madonna, donne grado, donne forma, donne età, donne forma, donne età. In Italia, 640, in Albania, 231, scelto in Francia e Turchia, non altro una mamma. Avrà queste contadine, cameriere, cittadine, a contesse, baronesse, marchesane, principessa, le madone, donne, grado, donne, forma, donne, età, donne, forma, donne, età, donne, forma, donne, età. Nella bionda, l'ia lussanza,
Rom.